tida. Å, forstår du ikke at forvalget kom da jeg fikk velge frihet? Vanger. Og er hun kjente, så drager de ikke lenger. Elida, hverken drager eller skremmer. Jeg har kunnet få se inn til det. Jeg har kunnet velge det nå. Derfor kan jeg også forsage det. Vangel, nå kommer du altså til meg igjen, Elida. Elida, ja, kjære Vangel, nå kommer jeg til deg i frihet, frivillig og under ansvar.